det er jo mye som rører seg nordpå. Og, vi befinner oss jo nå i Nordens Paris. Og veldig, vi er jo godt beskodd med restauranter og skit og lort nå her. Men i gamle dager, da var det fin kultur i Tromsø. Her i byen, med hotell og restauranter. Og, da var det en av guttene ut fra øyen. Ja. Det tok jo lang tid da. Vi hadde ikke engang fått ferge. Han var da kommet til Tromsø og tok inn på Gamle Gran. Og han hadde jo vært på samlaget. Hannen hadde vært god, han hadde vært på samlaget og fått seg noen skarpe. Da kunne du få nemlig en liten ved desken før du kunne få smake på innholdet. Og han hadde vært på Ølhallen og bunkret godt der og går da på Gran og skal ha mat. Og du vet, da var vi fin. Vi hadde bergensere som kelnere. Det kom da en av disse fine kulturguttene bort og spurte kanskje hver enge man skulle ha supé. Og det skulle da for pokken ikke. Kanskje han skulle ha mat. Han skulle ha ordentlig mat. Og bergensere så jo på dette lorker fra Karlsøy og tilkalte hovmesteren som var der, også fra Bergen. Og han var også frem på å foreslå supé, og da ble jo Karlsøyværingen direkte forbannet. Og forlengte ordentlig mat. Irritert? Irritert. Og fikk det ordentlig mat. Og selvfølgelig med drikka til. Og han ble da bordet til sengs. Det som da var litt ulykka den natta, det var det at det var en mann med dårlig mage på samme hotell. Og husk på at dette her i gamle dager, det var jo da en doktor i hele Nord-Norge. Ja. Og knapt nok det. Ja. Og han ble da busen, stresset og jævlig, og gikk selvfølgelig inn på gale rommet. Gikk inn til Karlsøværing. Og satt klustert på. Karlsøværingen kom seg hjemme, nød og neppa, og var nå hjemme, og det var ikke likevel til at god i stund så skulle da en nabogutt, og han også til Tromsø, og ville da ha rådåd fra han der, og spurte hva han skulle gjøre når han kom til byen. Ja, det var da samlag, og det var Ølland, og det var Gran, men, sa Karlsøværingen, kommer det en kennerjævel og byr deg suppa? Ta den frivillig.